I dag har vi bryllupsdag. Vi har vært gift i 5 år. I dag har vi bryllupsdag. Vi har laget favorittfrokosten vår, eller Robert har laget. Jeg har laget kaffe. Og så har vi... Han har kjøpt en lys. Har ikke hva fint? Ja, det har jeg gjort. Ja. Ja, men det er hyggelig da. Så hadde vi håpet å spise frokost før han her blir grinte, men det vet jeg ikke om vi rakk. Vi må kne en gaffel. Ja. Du er en romantic spirit på vei for å... Hva skal vi gjøre, Robert? Skal vi gå tur? Nei. Vi skal i hvert fall jakte litt på Pokémon. Det er den minste. Kan vi ha med i vogna? Se, han ligger der. Kan vi se? Ja, han ligger der. Så da kan vi spille mens han skal sove. Oh yes! Så da kan man trille og spille Pokémon samtidig. Ikke det det smarteste du har sett? Det er ikke så lett å gå rundt med barnevogn. Ja, stakkar. Robert kan ikke kaste ball da. Hæ? Klarer ikke å kaste Pokémon-ball, du? Første forsøk. Nå triller faren sønnen vår i søvn. Det er det morsomste hun vet. Oppå 40 cm med brostein. Eller 30 kanskje. Det er ikke 40. Han. Mannen min har fiksa. Et nytt lys. Ja, så er det fint. Dette er 5 år. Ja, dette er kuss. Ikke tur. Så vi skal ta en tur på hovedøya og ha med teppe og litt frukt og mat og korona. Frukt? Bær. Bær. Jeg har kjøpt bær. Og så skal vi sitte der og kose oss litt i varmen. Selv om det ikke er sol, så er det egentlig ganske fint her. Så det passer bra med barn. Så nå skal vi bare pakke litt om, og så skal vi dra til hovedøya. Fange litt mer Pokémon i løpet av dagen. Ja, nå skal vi stå her ved piperen litt og skaffe litt Pokémon. Det er sånn. Da er vi på båten på vei til hovedøya. Og han har våknet for første gang i dag. Etter all den grillingen så så han vel hvor lenge hun var. 4 timer. Nå skal vi opp på tur. Jeg skal fortelle til kamera hva vi skal gjøre, og så kan vi prate etterpå. Hyggelig med deg. Vi har tatt med litt rundstykker, og litt iste, og en korona, og litt frukt. Og så ligger Logan bare på teppet der, da. Og så ligger vi her, da. Hyggelig. Bare gjør noe annet. Vi har tatt over en... Vi tok over vår første Pokégym, Robert. Hva synes du om det? Ja, altså, det er jo en drøm som går i oppfyllelse, da. Du er dritflinke, da. Det er veldig, veldig greit å være gift med deg. Du roter mye, men du er jo back office, så du betaler jo regninger og har skaffet oss 2-3 leiligheter, og bil har du skaffet oss. Så det er jo bra. Så har ikke vi det ganske bra selv etter 5 år som gift? Det er jo ikke noe forskjell. Vi har vært kjæreste i 10 år. Ja, nå har vi vært kjæreste i 10 år, men nei. Det er koselig med bryllupsdag da, koselig at barna våre er kommet til verden. Og som Robert sier, så er jeg back office, og så er han front office. Men han er også en sånn en som liksom, han bygger IKEA-hylle når jeg sier at han må gjøre det, og han er alltid den som kjører frem og tilbake til IKEA og møbelbutikken og henter møbler. Og... Ja, fordi du har så god følelse. Ja, men, så han fikser alle sånne ting da, og så er det jeg som må holde orden på alle disse tingene som må fikses. Romantisk date på Starbucks. Det er romantisk. Vi sitter her, fordi her var det flest lures. Så vi kan fange Pokémon mens vi sitter her. Nei, dette er dinner. Det er ganske nærmere. Se, ja. China beer. Det blir digg. Vi har bestilt noen sånn gryte med masse forskjellig kjøtt og ting oppi. Passe sterk skal vi være. Det blir koselig. Var dere ikke i klassen når du snakket? Er det gøy? Nei, det er jo ikke gøy. Det er drit kjedelig. Ja. Vi skulle liksom spille Pokémon, da. Det er du som er oppe. Det er liksom dagen vår. Vi skulle liksom spille Pokémon. Men det går jo ikke, fordi vi bare bysser og vugger og bysser og vugger. Og så har jeg gått tom for pokeballer.
Hvordan går man tom for pokeballer? Det er helt utrolig. Vi bor i Oslo, det pokestops overalt. Men nei da, vi er tom for pokeballer. Var det en fin avslutning på bryllupsdagen? En unge som nekter å sove, selv om han er så trøtt. Og et spill som er tomt for pokeballer. Så det er jo great. Da er vi hjemme fra Pokémon-jakt, og hjemme fra bryllupsdagfeiring, og hjemme fra å bysse evigheter. Men det har vært en veldig fin bryllupsdag, da. Du syns det? Ja. Jeg syns det. Du var veldig flink. Det var han som planla at vi skulle dra på Hovedøya. Det var du som planla sånn piknik og Hovedøya, og det var hyggelig. Ja, altså, jeg har vært flink. Jo, jeg syns det har vært koselig. Det var skikkelig koselig. Ja, koselig har det vært. Ja, og da er det hyggelig at du har funnet på noe uten at jeg må være med på planlegging. Så, da var det en fin bryllupsdag. Takk for 5 år, og takk for at dere ville se på. Det er ingen som har sett på meg. Jo, når dette ligger ute, så er det folk som har sett på. Ha det. Si ha det. Ha det.